Det var ångant hui gauhøyt. A stola sodomie. Det var ångant gauhøyt. A stola tui og blastempla te og djeva tui kraft. Og de som gjerra det var ångant hui kristen medan de gjerra det. Man ser det kunne aulasøko. Man ser det kunne sitte i kyrkjo. At han fyrir tikra bisp. Og vi falt av en håndton og gjerra det kunne så andali. Og så pointet han så stola dit. Ringast du sint og i Bibelen. Jeg har sagt det så utrolig ofte at hatta en strika. Just hatta tinge en strika at ta i god ser hatta oi en falske, ta det et marsk som de færa iver Her god djevur tei opp. Han djevur tei iver. Han fyrir ikke strujast vitt dem år. Og jeg har vi avværet ikke om det nå i 6 år, siden 2012, av Eula Sykota. Og atter nå i år. Avværet kraftige og stegelige i møte i hesson. Og sjølvande lag med vår som han kjepte mannsløygur han en sosialist, en knallreier sosialist, god løysingur, sjølvande gjør han Sjåvande spelar han clown som han vill og må gjøre for å toknast falskjennom. Sjåvande skal han nevne at det her, at nå loksens familjan jøvn, som ta nekran det hever være, og nekran det kan være en familie at for menn til at være koner sammen. Det ikke en familie. Det er være ångant en familie. Ångantui. Og bøten som vekser opp vi tvær med mammen eller tvær med pappen, det er mest av det. De føler at det her er ikke nekkere. Her er også ikke rett. Det er ikke rett. Hatt er ikke rett. Hatt er fabrikere. Hatt er sørst du ånga stene og djaura rujtjennom. Til vil jeg påstande at jeg er videre familie ved djaurene. Du sagt ikke at her er djaura rujtjennom. Nei. Hatt er fabrikere, hatt er naturligt. Og til suttja at her, nu nøres det her. Jeg vet at tid sier at nu til bare til at nu føler det seg fri, jeg kommer ut i skapen. Nei, hatt han nørest. Du folk for å halde til at det er og at det er. Og så for at jeg prøver det av. Og så halde det til at nå er det her. Nei, til jeg var gjørst til det. Til jeg var åpna hoan og hjärsta og sinne og kjenslene for det. Og så har det givet lika med ivet til det. Og nå er det fengt av det. Så du skulle tid kallas kristen. Løgmever skal du kallas kristen og tid løgtingsfolk og tid førja folk, alt som det er. Så skulle du tryggva Bibelene, og tryggva det ikke Bibelene, så er det ikke et pette kristen. Du kunne glemme alt. Og Bibelen sier, og i Genesis til 1. Mosebok kapittel 9, er god til jeg hørst, er stegen Sodom og Gomorra var så ringer, og så sender han 2 ønglar nyer. Ønglar er jo tjenande andar, men tar kunne omgjøre seg til fysisk form øysene, det har det åpenbart gjørst her. Og tar komme inn i Sodom og vi vet ikke akkurat hva det er som Herren har hørt, er så ringt. Men så bjør han lott tøymen inn, og så er det til som tar suttja. Tar kom du nere vita, og så suttja der nekka. La meg bare lese det, jeg gjør nekk for ofte til at jeg bare slanger det ut uten å sitere det. Hek.
Låt mig läsa från vers. Nej, låt mig bara läsa. Från vers 8. Och det kom två änglar till Sodom aftan. Og Lot sett i postri Sodomo, og Lot, suttjande tøyr, røys opp at møta tøymon, og bøgde seg vid som en anlite mot hjørene. Og han sier, suttje nu, mine herrar, vendi inn i byetikkon, inn i hus tænara tikkara, og dvelji alla natt, og tvai tikkara føtur, og til skulle ryse opp orla, og fære av løyen tikkara. Og tøyr søtto, nøy, men vi vilja vera verandi i gøtene i alla natt. Tar vi hitja hva tjekk fyrir seg. Og i gøtene, kvoi? Ja, men tar vi suttja til jauta nottarløy som tjekk fyrir seg. Fyrir jeg kan det av. Og han strongte jo at tar størlige, og tar vende inn til hansara, og fyrir inn i hus hansara, og han gjør det tøymon øyna varslo, og beka i avsurga brei, og tar auto, så tar i fysisk form, men tar enklar. Men æren tar løttes nyer, omringa av mennene ur steginon, enn ta mennene ur Sodomo, huset omkring, bei gamler og unger, alt følge fra kvarjen herasåttene. Og tar kalla av Lot, og søtte vi han, hver mennene som kom inn til tun hesa natt, før tar ut et okkon, et vid med å kjenne tar. Herfra hever du, at tar sodomittar. Herfra hever du sodomite. Hatt synden til at og Sodom var det nekver menn, som hadde skift han naturlige omgangen vid han som i møte natur. Han naturlige omgangen til med hever sina kone, og kone hever sin mann. Heser mennene var farne til at heva menn stein fire. Og det ikke naturligt. Det ikke noe som noe føtter som. Det ikke genetisk. Det bare og i høtten og i kjenslen. Det stakkala vatten som forkvekla og forvirra. Ikke anna. Og det ikke å fagna. Det ikke å flagga iver. Det ikke å framelska. Det ikke å truste inn i kvann badna gær. Gjør man det, så det satanisme man fast vid. Djevelskap. Og det det som det gjør i det. Og Lot fører ut vid dittnar til torra og let atter horna etter seg. Og sier, jeg ber til kun brøver, gjer ikke så vantlige. Heter han vant gjer, som tar vil du gjer, og som hvert han gjer, tar gjør du, til han vant gjer. Og nå, jeg har tver døtter, som jeg har ikke kjent mann, let du med i byetikkun før at her ut etter tikkun, og gjøre tid ved her som godt i egen tikkara. Øynan ser som mannen hun gjør i åndsje, til at tessvegna kommer tar under skuggan av tertjemoinen. Og tar søtt og stattel bekar, og tar søtt og atter, hesen øyne felagen kom inn at utesida, og han vil endelig være en daumare. Hatt det som de sier alltid, tar vi tala tikkun sannlugans år, han vil endelig være en daumare. Åre skjolt dømer. Nå vil jeg vitfæra verre vidt her enn vidt taimon, og tar strongt søran oppa mannen enn ta Lot, det var herlige vi han altså, og komme næra braud horena. Det sørst du. Alt dette vinstra hadla patje, alt dette her Obama, Hillary, patje, det tåsar bleit virer, det tåsar tålseme. Det hever ikke tålseme kjalt, ta det kjem til stitches. Det ikke så herligur og voldligur som akkurat deg. Pura svøk. Men mennene kørte fram sine hånd, og tog av Lot inn i huset til søyn, og lokka av 4 horena. Og tar slå og mennene som var vid dittnar av husen, vi blindløyga. Begge småar og staurar, så at tar møttu seg å finne horena. Det det som henter, at tid som i det ikke har funnet horena, som Jesus Kristus, tid som i det færa borstur, og stappa til kara øyru, og halda fyrir og ikke vilja høyra sannløygan, og færa ut til å være blind, fullstendig blinda i. Og det det som hent vid tikun. Jeg kjenner ikke førjar attur. Jeg har hukket etter denne sending i kvöld,
en norskare sending om färjar i trimme parstun. Det fra 3 parter var fra 76, pastor 8-2 var fra 3. Og jeg kjenner til, jeg minnes dette vel, og man hikker til helt rævelt nek brøtt. Det snakket vi en kone her, og det var om til at koner var ikke ute og arbeidet. Nei, det var sånn her i fargen at en gift mamma var hjemme. En gift mamma var hjemme. Og dette var akkurat om døvratøy, og hos nere sier til at vi sier ikke konefolk her. Nei, i fargen halda vi siesta mellom 12 og 8, og ta færre mennene hjem, og tar vant til at jeg sier mæta av båren til at de kommer hjem. Og badnegærer, nei, det er ikke badnegærer. Tog at, ja, det er ikke noe utbyggt tjokken, det er ikke kommet igjen. Det var ikke bedre. Hikker du atter her, så var skilsmissetallet helt nere i botten, og familien der hinger sammen og fungerer av. Så er disse sosialistene, disse knallrei og jaunarmenner, framsøknarmenner og tjauelsdevlaner, som også er knallreier, sosialistiske, marxistiske devlar, det er hva det er. Så igjen tar du kommer inn, så har det gjort førjar til et godløst samfunn. Og nå tar det kommet her til, ja, nå skal det bare gjøres til et Sodom og Gomorra. Og dette åpner for en kraft, dette åpner for anton, tar løyande og lovgjevingen og alt det her, åpner for sånn her, og tar vi så inn ut deg, så kommer dette inn, og tar det sinne og sval fra ungen årene av, og tar for å halde det her, tar for å røyne det her, og tid egentlig framløya sodomitter, tid gjør det til det. Studerar man griska rujtje og romerska rujtje, så sier du til at det var ekvilja nekva av sånn her, til tog at det eldre folket var spilt, og leie til unga folket. Og tog brøytes det her ut, at det folket var ikke alt sodomitter. Ongen sodomitter fra skaparens hånd. De gjør seg selv til det, eller de vil gjøre til det, og nå gjør de til det, enn ta ui løgmansrøvene, stinka det av lorste, opp ur helvete, skamma de av løgmaver, skamma de av din drumpor. Og så halda det til at ja, men hatt det første Mosebok, og at her ikke, ja, men vidt liva, ikke nekka som øyde nøyen, liva vidt ikke Nutja testamentet, og så nekka. Ja, slå opp i Nutja testamentet, slå opp i allmänna brevet Judas her. Judas, bror Jesus åtte en bror som heter Judas, det er ikke Judas Iskariot. Han skriver et brev, og han skriver i sin allmänna brevet om domen som Sodom og Gomorra finko. Og i Nutja testamentet, næst sørste bok, på en dag åpenberingsna, kommer en allmenn epistel Judas her. Jeg leser fra vers 3, Judas brev har bare en kapittel. Hotel skal vi ta i vårt i atlan ugenskap at skriva tikkun om mina felagsfrelso. Vær til nei turveligt som er skriva tikkun og formena tikkun. Tid skuld og alvar samligane, struja fyrir trunne, som var øyna fyrir finnkin tømn høylavo. Ty at er avviser menn, skrittner inn, avvarnande. Anne Jesu Mettebell i Fuglafire, hun skrien inn i Jesu Kristi kyrkjo, avvarnande. Jekvann Frugsson skrien inn i Jesu Kristi kyrkjo, og hev skriet seg og alboa seg oppa toppen enn ta. Han en armor, og en adler. Skrittner inn avvarnande, som var avur fra gamlare tog utnevnte til hesa dømfettling, av godelige menn,
omgerande nøye Guds vars iver i kjensko. Tar omgjera, tar mottaka nøyena, men tar brukana bæra til kjensko. Blastempla og gautaka og styrstja kjensko. Sodomi kjenska. Kjenska tjinstligur avlevnaur til håra roi, men så østni anna enn det, svina roi, som sodomi, som mævur vi mann og kona vi kono, til kjenska. Og avnoktan hin øynasta Herra God, og var han Herra Jesus Krist. Jeg vil tog seta til kun i endurminning, jeg vil tog minna til kun avgjøre nåren, at hva tid øyna for visst du hetta. Hvordan i Herren hevande frelst fölkje ut ur Egyptalandet, at han og øyde teg som tro ikkje. Han øyer teg, torstøyner tøymon som trygg ikkje, tøymon som ikkje fylkja, tøymon som ikkje halde ut, tøymon som ikkje halde av ui trygg. Og til kalla til kunna Kristi land, til halde aulasøko og spyrja folk ut av gøtene, Kvoi vi halde aulasøko, og da spyrja en tutsi ung og ungen veit, kvoi vi halde aulasøko. Altså, det så fullskam. Jeg var bare til at jeg var 15 år, Jack i skola her nere i Runavgar skola, tu kunde spurt øyn og kvann i møyne flotje. Kvoi vi halde aulasøko. Ja, det var stor skam hvis ungen visste det var anker som ikke visste det. Og jeg veit at alle visste det. Ja, men det var Olav Halge som en norsk konger, og han ble gjort til halgemenne, og det hang sammen vi til at vi ble kristne i, og ta vi tinge sett og alt det her. Det en gammal sier. Det visste øll, det visste jeg ta, og jeg vet at øll visste det. Og det var et ønskjene det, hva det hendt vi akkurat skolaskipan? Til javnar devlander, og tjøvels devlander, og framsøknar devlander, som har lagt okra skolaskipan. Allur allur strengløgje, alt tidsi bursdur. Det det som rent. Det en marxistisk tankegengur kommet inn. Det øysene vi i øtlensnir badnagæren og alt det der, hadde marxisma, hadde sosialisma. Sosialisma egentlig marxisma. Det kommunisme egentlig. Og det god ut, og det et stjøtnarle inn som sier seg være fire falskene, og sier seg være rattvist og mildt og godt, men det det slett ikke. Ta i det som kommer til valgte, så det totalitært. Det det. Vers 6. Og tar ønglar som hilt ikkje sunna fyrste støvu, men ivergau sin egna bostad, hever han gøymt og evigtverande kjeton under myrkere fram at daumi hins mikla dags. Hette tar fallne ønglaner som bundner og evigtverande kjeton under myrkere fram at dauma degi. Så stender vers 6, enn ta som Sodoma og Gomorra, og stegen i kringtåra lukan hot, Djevande seg sjálvar iver til siløysis, tar gau seg iver til siløyse, fyrst, til å si arnda gau seg iver til siløyse, så hadde der hildi seg til sinna kono, men så gau der seg iver til siløyse. Til det fyrsta, men så stender òsne, og færande etter fremmande og kjøte. Hva det til? Til det som vi sa her i Genesis kapittel 9, men vil du kjenne menn til det fremmende. Til det fremmende. Til det fremmende til at mot kjøtt som altså med vår. Det fremmende til at hvis jeg fer etter en øre manne, så det strange flesh, stender King James. Og herfra først det enske året queer. Queer, det i høtten noen. Det også en strange flesh. Det en person som fer etter samme kynne. Det ikke ordan herra lagmaver. Eller ikke hva til sida. Bibelen taler etoi, og standa tid ikke i Bibelen, så kunne det kalla det kun kyrkjefolk alt hva tid vilja.
Tid kunne si at tid døpt og kom mera i gang i kyrkje, og marschera sammen vi bispe, tid kav høyen. Hvis det blastempla sodomi og kallar det kristen, så det største hyklarar som finnast av hjørne. Det en sjálv motsøgn. Det det som heter enskon en oxymoron. Oxymoron. Kan si der. Du kanst ikke være en kristen på nekra måte hvis du ganger imot Bibelen og hva signar til som God og i sunnen året viser at han ikke torkar. Det en så ringe stinker i hans nøs. Altså, man sier at hatt Jack fyrir i skapen og fyrr. Og det kunne komme ut og flagga vitt i. Da er ikke en gang heim i skapen, kan jeg si der. Men hvor ikke det fyrir i skapen, tog det skammelig. Det skammelig. Da er angastad heima. Og ungen hever nekra ombering for å gjøre det her. Ungen kan si, ja, men jeg var bare så. Nei, det var ikke skapt så. Det var ikke skapt så. Og du kan slett være. Færande etter fremmande kjøte setter fram til et fyrdøme. Lujande refsedaumen av evion elde. Tar luja en refsedaum av evion elde. Suffering the vengeance, den refsedaumur, of eternal fire. Tar brent opp her, god sendt i eld i himmelen og brent tar steinar opp. Men tar brenne enn. Fölkje her brenner enn. Og i tog stenen som heter helvete har lag maur. Helvete. Det en bibelsk godslæra. Og jeg stande vi bibelna inntil min dodjande der. Jeg tryggve bibelene. Jeg tryggve til jeg god hever givet okkon bibelene. Fullkomlig 100%. Tog jeg vi tøyt ta røyne og røtto som heter King James, den enska reformationsbibelen, bygd av at han rattar teksten. Ben Chaim, Gamla testamentet. Bomberg, 1525, var han prent over. Han tar vi kallat Bomberg. Og Textus Receptus. Ikke endelig tja Erasmusen, men Øysten tja John Sjolvun, Stefanus og Besa. Og Koloneus og Elsevirbrøren. Det var fløyre som ut. Der spottet Erasmus at han var, at jeg sier, ja, men han var en katolikker. Han var i katolske kyrkjen, men leste hans skrifter, så var han en protestanter i hjärsta. Og protestantene virkjente han, og elsket han. Og han var gjerraver i en protestantskare kyrkjo, og paven kalldømte i alle hans skrifter, og forbjøde i katolikkene å lese nekra bøk som Erasmus skriver i. Så råkner Erasmus som en protestant. Det var han som først begynte arbeid på Textus Receptus, som til å samle handrit som av tysklænen og gjøre standard utgaver av det. Ja. Nå i Bibelen ur permo i permo, og i byrjan og i midten og i Romerbrevene 8, 4,6, 9 og ærastane, hon kalldømer at det her, som Tuval signar har lagt maur. Og jeg kallar det til omvendingar. Jeg kallar det folk til omvendingar. Tid kunne ikke kallast kristen. Hvis det blastemplat her, de kunne sitte i kyrkju så galt det vilja. Og jeg vet at de som iver 30 og 35 år, de vet at de kjenner til at det her. De kjenner til hvor god dømte Sodom og Gomorra. Og det er det som stender her til Jotas, at God setter Sodom og Gomorra fram som et fyrdømme. Det vil si at han gjør det et eksempel ur tøymon. Setter fram til et fyrdømme, ja. Sodom og Gomorra standa som et fyrdømme og et eksempel. Og leser vi 17 Peter. Peter sier akkurat det samme. Han skriver nekka det samme om Sodom og Gomorra. 17 Peter.
17 Peter 2:6, og brøytande stægir Sodom og Gomorra iver i øsko, avdømde tøyr vi under kvalving, gerande tøyr til et firedømme tøymon som 18 år skulle liva av godelige. Det vil sige, God visste hvordan han dømer stægir og land og tjauer som djeva seg ut i Siløyse og sodomi. Det enda vi sodomi, og her til vidkommende nu. Og han setter tøyr fram som en firedømme, tøymon som 18 år. 17 i tøyene for å liva av godelige. Det vil si at livet det som det gjør til Sodom og Gomorra, så får det samme dømare lagmaur. Så til at to ganger og marsjerer av sina bispe og sitter i dømkirken her og spiller kristen til en komedia, det du slett ikke. Og tid lagtingsfolk som gjør det samme, til kunne velge i dag hver en tid skulle fylltja. Gode edla ES, som bal. Gode edla bal. God, så fylltja honom. ES og Heimeren og alt, Obama, alt det tvattle, alt det vinstrahatla pisse nere i Tyskland fra Diabolico Merkel. Diabolico Merkel, hun ikke nekkar Angelica. Hun ikke nekkar angel, hun en devil. Det gatt ned. Når vi skulle djeva ES fingeren og fløyta av dem, hiva dem ut, og hiva Danmark ut østene, og støyre okken sjálfur, så som vi døya, og så som rett så som gauur gamle føringar sau skila godt, tog at ta gaua gamla føringar folk, ta bygde sunna tankagångt og sitt liv av Bibelna, ta gjør det. Det var årsaket av at de løs og lestur, de løs i Bibelene, det var en Bibel kvar inn heime, og de løs og igjen. Først heim åt en Bibel, at du sier han 1800-talen. Og en gaua gamla danska Bibel, som han som jeg har i rivere, som jeg har tøyt etter øysene. Tøy den her skriva altså gamle male, tøy etter en gammel, eller hun tøyt etter gamle Bibelen. Halleluja. Ja. Ja. Nei, god, så fyllt jo honom. Bal god, så fyllt jo honom. Til standa vi at vea med det, og jeg vil kalla det kun, fyllt jo gode. Til det som ditt egentlig gjerra, det at de fyllt jo Satan, men kalla det kun kristen. Tid som blastempla sodomi, futjendar gods. Harra lagmaver. Du futjende gods. Du kan du erst. Axel V. Johansen, du skal vende om. Fyrra kongabøk 18:21. Og Elia kom at öllum falskjunum og sier, hvordan langt halta tid i mittlen tver møyningar, Herren vere god, fylgje honom, men Baal, ta fylgje honom, og falskje sværa i honom, ikkje et år. De fikk ikke sværa honom. De var ferdig fra Herren og hadde fyllt av godom, som Bibelen kallar i Baal. De kjente Herren, førjar hava kallat seg kristnar i 1000 år, fra 1995. Da Sigmund Bresteson kom her, ja, da sier det gosser, ja, det det som skulle bytja av Bibelna? Annars det ikke pettekristen. Og signa det det som god, viser og sier i sin åre, vera strikan, så her som man gjør folk opp. Leser han meg brev i 8, fra 18 til 32. Les det. La meg lese det at han har bare. La ikke pette ut dem at det blir lysende for lengt. Det gjør ikke vi. De skulle velge hver de fylltja. Vilja til være fullkomlig sekulær, så tid om det. Men jeg kommer ikke vidt kun. Tenk om å marsjere og flagga til ferdig til helvetes. Lag meg til å vakne opp i helvete. Og her kommer fæna når det står ikke enda tarmen kjattar. Det står ikke enda tarmen kjattar.
Anker respekt for det. Jeg har anker respekt for det nøkron javnare manne. Jeg har anker respekt for det nøkron framsøknar manne. Jeg har anker respekt for det nøkron tjauelsmanne. Ankon. Godløse devlar dit. Atler samler. Romara brev i 8 fra 18. Til av røye gods vil åpenbæra fra himne umøt i øtlun av godlig løyka og euratvise tja mannen som halda sannløykanon og i euratvise. Av tog at det som kan være vita om god eisunt og i tøymon, tog at god hever sunt tøymon til. Tog at hinner av skjønlige loter hansara fra skapan veraldarinnar klarlige satter, verande fæta av tøym loton som gjørter, enn to hans evige måttor og godhøtt, så at tøyr åttan ombering. Av tøy at tøyr kjento god, førgar kjento god. Først 100-200 år atter, så var falskje godsøttande. Alt falskje. Og jeg heldur var takksamer, men gjørdust fafongter uisunnen og uimyndanon. Og jeg hadde spurt en føring for det halvtrusjaren siden om det som det gjør det Sodom, at med for mann og kone av kone, om det var sint, ja, men det var det som god dømte Sodom og Gomorra for det. Ja, skal det være sikt, kan det kalles det tjunaband? Andre føringer har sagt ja. Og på 20 år har det koppa førjar og høtte. Ytla verdi kunna ur. Til voisa til at det forbannair. Til voisa til at det satans pakk. Til fylgja satan. Til det balstilbyarar. Til det ikkje godt tilbyarar. Så kunne du sitte i kyrkje og spela fitt, og spela foin, og smuilast, og folda hendur, og synja salmar, alt hva du vilja, til stinkar. Jeg tog at tøyder kjent og god, dørmet og tøyder han ikke som god, og jeg heldur var takksamer, men gjørdost fafongder og synen og myndanon, og tørra favitskuta hjärsta var myrkja. Myrkja. Favitskuta hjärsta var myrkja. Myrskur ut der, har jeg med over. Du kan stå smuila og visa kvitar tenn, og spela fittur, alt hva du vilt, du er det helvetesbaten. Vottande seg sjálvar å være voisar, gjørdes tøyr, darar. Darar. Som her inne i gøtu, at det skjedd, han hadde epespjøte. Darwinisteren, Zakariasen, og brøyt og dørt hins av forgangelige gods i vrøyene mynd, gjørt løyk forgangelige manne, og foklon og ferfattun djaurun og skrikjiktun. Hette tøy menneskjan fer fra å tilbya hinn av skjønlige god til å tilbya til evneslige og gjer seg mynter av gode. Lukka som Meinar Svartalui vil føre inn i Glivrakirkjo. Han også en fænansprestur. Kvarsvegna god òsne gav tøyr opp til Euransko. Djøgnun gyrintinar av tøyr egnu hjørstun, et vann æra sunni egnu likam sunna mittlun. Vann æra. Det vann æra til fast vi. Hatt ongin æra og jasson iver høvur. Jeg skoit jeg hva jeg lauer de gjerra, som kommer fordøma meg, for jeg sier til hos sannløykan. Tid vera dømter av efsta degi, av hessar bautjen her. Det ongin oma fyrir Guds år. Ikkje en kleiva gjørende. Ikkje lagmaur, ikkje hakstaret av dømare. Ongin dømstøler i hag. Han kommer ikke til å dømter av Guds dømstøler. Og det som god til å skrive i sitt år, til det som han kommer til å døme etter, 100%. Tog det av all stølen tøtning at det var en ratta bøypel, og det var det omkant i hafta føreskånd, fyrir nå.
Vers 25. Hver brøtt og sannløyga gods ivrøyana liggen, og tilbæv og tæna av skapningen, møyri enn skaparan, som valsignaver og mever. Amen. Det er man for at tilbæa skapningen. Man får egentlig tilbæa seg sjálvan. Og det var det som de gjør det i Baals tilbæan, de gjør det som en mynd av en mann, og de tilbæa menneska. De tilbæa, de ville spekla seg i seg sjálvan. Og det gikk alt ut på fruktbarhet. Det at det neste året skulle bli bedre enn det farne året. Det skulle mer framgång, mer pengar. Det øyneste det kom ut på. Øysen ut det. Hadde balsamfunnet. Hadde vært ikke vi god å gjøre iverhøver. Vers 26. Av hese grund gav god tar opp at ringon liston. Hver så ringon liston god gav tar opp til? Jo, det stender her. Du sjalt tørra kvinnor brøtto til naturliga brudje iver i hatta som i møte natturo. Til tei sjalve som brøyta det. Anlis bjarskamar hever brøtt seg sjálva, eller hun blivin pilka vi. Og Sonja Jekvansdøtter, og hvert öll sier øyta, som sjálva hava flagga vi sin skam. Ja, de sier at det at her. Ja, jeg sier at de sodomittar av vei og helvete. Løgmaver som valsignar at her, han gjevet om vinduseklene, og han løyser ut et herlig av ytlun antun i fyrjar. Jeg spett jo, jeg stand i møtet til kun, og jeg kommer kalla til kun det som det og til satanister. De tilbyr ikke god, og kyrkjan som gautekker det her, og ikke taler etast her. Bispor høtti i folkekyrkjene som ikke taler etast her. Han visste bare at folkekyrkjan er et balstempel, alt som han er. Det hva han er. Og det navnet folkekyrkjan, det akkurat som, ja, det kyrkjan til okkon. Vi kunne gjøre vi henne som vi vilja. Jeg var bare til at jeg hører til Jesu Kristi kyrkjo, jeg hører ikke til nekra folkekyrkjo. Ikke inn i eia. Og så må løs også mennene færande fra til naturliga brudjen av kvinnerne, brent og i sunne gjernd hver med de øren. Tar fra, det stender her. Sjalt tar kvinner brøtto, tar brøtto. Det er det som Guds ord sier, og det er det som er tale. Jeg sier det som stender her. Jeg sier det at de som lever i esten luststulen her, de har brøtt seg selv, de har valgt det her, de har berget på det, og de lever ut i det tørre vel. Og Guds ord fordømmer deg. Det kommer det alltid å gjøre. Alltid. Jeg leser ikke hver forklaringer til røyne kommer vi. Det er kaldsvars liggen. Brent og sin gjernd kvarmad i øren, men vi mannen virkande hatta som av sømelitt. Og møttekande i seg sjalvun til virle vittlosunar som hørselitt. De får et virle til et endurkjald og i seg sjalvun til i sin kroppe som hørselitt. De bardust om å kunne vujast og kunne kallas tjun. Nå har de haft den ratten ut i 2 år. Hvor gifter Adamon? Hvis det er det vilja, det er ikke det vilja. Det er ikke det suttja så størst på tjonabandet. Det er ikke størst på tjonabandet. Og det gjør det samfunnet slett ikke. Det samfunnet elskar ikke tjonabandet. Det samfunnet kjenner ikke familiene, og elskar ikke familiene, og verger ikke familiene. Dette samfunnet er fortjent av familiene. Alt det vi lykker at, alt det vi senda koner ut og arbeid og kåre alt bøtten og batnankjekl til familie fortjent av litt. Det knuser familiene. Det er hva det gjør. Det eneste rette til at bøtten har sine mamma heima
Og badene slett ikke for henne av noen badene går i vrøvur. Jeg prøver så godt for at jeg vokser opp og en pedagogen her til å gå over. God gav det opp, ja. Vers 24, 26, 28. Hvers vegna god gav det opp til Eurønsko, 26. Jeg viser grunn gav god det opp etter ringo listen, 28. Enta som de lykka i øy at atterhalda god i kunnløyga søgnen, gav god tar iver til at atterkastligt sinne, og et forkastligt sinne. At gjøre hæsar loter som ikke sømmeligere, heter et kollektivt frafall, hvis ikke det. Og jeg kom jo altså ikke vidt til kun. Jeg kom jo stande med til kun, og jeg kom jo prætika Guds år oppi anlitt ja til kun, og det gjør jeg best ut av YouTube som det ser ut. Men på en hatt som jeg kan, kom jeg standa vid Guds år, og prætika til fyrir til kun, tog at jeg elsker mot folk, vi sånn og kærløyga. Det gjør jeg. Jeg har alltid vært sera gav vi førjar og gav vi føringar som holdt. Jeg vil alltid elska førjar mot land. Men her er krefter som har lagt dette landet. Det er krefter som vilja legge dette møyr, som vilja forpurra og forganda folket, og forblinda folket, og halda det være gauhøyd, at gjera ting som Guds år kallar for anstikt. Og det kallar seg kristen, òsni utøy. Og det sier du, det er deg ikke. Det er deg ikke. Bispor som ikke kan standast nær klart i møte, han veit det fullvel, og hei han sagt det, så hei det via, og han har ikke sagt det øyna for enn, at han er en alvorlig synd. Og du kommer ikke så han gjør det. Tog jeg til stateren som løner honom, og han får gaua løn, og til det som han elskar. Han er en brei profetor. Han tjener ikke gode, han tjener folkene, kyrkjene. Han er falskt. Jeg skal si at det er bare djeva der 8. Jeg lærte et nytt år og jar til sacerdotalisme. Det er det som katolisisme er, og det er det som øysene lutheranisme er. Det er det at man lærer det at det vil ha prester, en prestastatt, og i middelen se og god. Utan vi har en prest her, utan vi har en prest at jeg var kun breibrødingene, utan vi har en prest, så kunne vi ikke. Det er sacerdotalisme. Det er det at man lærer det at man kan ikke gjøre at man har en prest. Og det er enda, det trykker det enda i heimamisjonene. Det kunne ikke ha KFS-arbeid utan til en prester i nevntene. Det kunne ikke ha hattearbeid utan til en prester i nevntene. Blakrossarbeid, prester i nevntene. Prester i nevntene, prester. Jeg vil ångan prest, og vil ångan prest heva nekran tog. Jeg vil øyn prest, og til Herren Jesus Kristus. Og jeg vil øyn, bare øyn, middelgång og mann, og middel med og god feir til Herren Jesus Kristus. Det er det som Bibelen sier. Nødja testamentet taler ikke om en prestastatt. Nødja testamentet fordømer Nikolaitaner. Nikolaitaner var slujger som ville herteka allmuna. Herteka til almindeliga falske og sita og råa i dem. Niko merker at herteka og leieti, det merker allmuan. Det var tar som ville hevda seg opp og være en prestastatt. Og i Guds kyrkjo, det heta i Jesus. Les oppenberingen 2. Han heta i torra gjerder. Ja. Og til det, la meg bare lese det her. Hvis vi finner det her.
Åpenberingen 2:15. Såleis hever du òsne tar som halda godslære og Nikolaitana, kvært ting hete. Jesus heter tykkara prestastat. Han heter til at det skulle finnes menn som tid av givet ikon under, som spelar at høyre i middelen og menn og middelen god og te, og utan en prester legger hånd av det og bifer der og gjevet der en runda vaffel og en kjatt, så kanskje du kjæver vi god å gjøre. Det passar ikke. Du kan stave en husmån i høyt, og du kan blanda ribbenasaft og brauda og skjera en bit av en breie og halda et husmøte og hava Jesus tykkara mittlun til det er bara 2 eller 3 minst lukka vel og nek betre enn i nekrar kyrkjo. Særlig hvis presteren avfrelstur og det er der fleste av dem mer enn helten avfrelstur til fullstendig meningslest. Det gjør ånga mening. Det skal ungen avfrelste prester si et år over mer. Hvis jeg dodger i morgen, så skal meinar svarta loj ikke tala i munnen deia kroppe. Det skal onkur frelste prester. Anna kortas nere i Klaksvik, etla Sverre Støynholm. Det er 4 Timotheus 2:5. Det er ein god, og ein mittlumgang og mævur mittlum god og menn. Mævuren Kristus Jesus. Det er ein god, til god feir, og det er ein mittlumgang og mævur og mittlum god og menn. Mævuren Kristus Jesus, som også er god. Han er andre personer tror jeg god kommende kjøttet. God kommende kjøttet, ja, det sier Guds ord, den rette Bibelen. Textus Receptus sier så, og i 4 Timotheus 3:16, og utan strusmål, Mikkel er løgndar dømur godlig løygans. God, vær given til kjenner i kjøttenon, rattvusgjørder i andanon, sattur av ånglun, prætik av høydningonon, troen og i heimenon, mauttidjen opp, inn i dørt. Ta i Jesus kom, ta kom god. Tøy er Jesu blau, Guds blau. Vi er kjept vi Guds blaue. Er kjeptur vi Guds blaue. Tøy kunde da kjeipa med. Ja, tøy kunde da betala for alla synder heimsins. Det er ikke vanlig blau, det er ikke vanlig manna blau. Fægir Jesu Kristi, altså Jesus hever 2 naturer. Han er soner Guds og han er menneskesoneren. Som soner Guds er han evig. Men og i tøyene kom menneskesoneren til gjerrar, og i fytling tøyeren der, var han føtter. Maur hans var Maria Møy, jomfrikven Maria. Ja, heldur til, jomfrikven Maria. Men hans likamlige, da han kom og likamlige, var han giten av halkandan. Det vil si god er hans likamlige pape. Josef er ikke vi han gjerra. Hatt er grunnleggjande. Trørst du ikke er sånn, så er du ikke kristen. Og sikkert du så du meg, så er du en kavhøyen devel. Løg meg over til en kavhøyen devel. Og bispor er du ikke kanskje avtale det her, og jeg har ikke funnet det uten hjertet at avtale det enn, og kalla det synd, og jeg kalldømmer det. Jeg sier akkurat som te kalldømmer te. Jeg bryr ikke kalldømmer det. Til den ekne gjerer her var noen kalldømte. Det er at løgmever øysene, bæg og nødgjørsrøvene, og nå atter og avlagsgrøvene, djever vind og i seglene tja, ringast og synd, og i fyrjon, at det skal florera og veksa og blauma, at gjera fyrjar til Sodom og Gomorra. Det kalldømer
tykkara lögman som en öndamann. Og de kunne kalla det her godt, de kunne kalla det her gauhøyt, ta verda angantøy til som gauhøyt, hever en matstokk. Og den matstokken etter Bibelen. Elskar du ikke Guds lov, hever ikke anstygt for tingene som God hever anstygt for, så du under, du ikke gauur. Så du Guds finnende. Så heldur du egentlig vi Satan. Ja, Satan til. Han en ande. Han en ande. Og i Bibelen vil han kalla over en brølande leiva som gonger om. La meg lesa det. 4 Peter 5:8. Veri edruer, veri orvakner. Av tog jeg tykker av motstandare, djevelen, som en øylande leiva gonger om, søkjande kvønn han kan gløypa. Og tykkun som valsigna sodomi, og tala vel om sodomi, og tykkun som kallar tykkun Jesu Kristi tænarar, og ikkje stande møte sodomie, tykkun tykker mer at tan øylande leivan lango hevur gløypt til og i hansara valde, til gjerra hansara gjerningar, og de kunne kalla det som kristen og spela fitt, og kalla det som gau, alt hva til vilja, til akkurat til øveta. Så min avhøydan til land og folk, til som les, og i 4 Kongabøk 18, hvordan langt halta tid mellom tver møyningar? Hvordan langt halta tid? Tid vita. Her lag med til void, til oppvaksen i en kristnare familie, til mamma var frelst, Jekke koffa emmu Klaksvøk, og du nok ikke nekva møte i tunn løyve. Det kan le og øysene, tid vita vel, men til tjena hamsins anda, til tjena hamssamfellanen, til vilja gjera førjar til et globalt lort, frafallig enda tøyar Sodom og Gomorra land, og tess finner mig ikke oi. Jeg stand ikke kunne møte. Jeg kalddømmet ikke. Jeg sier ikke kunne være testen til dere. Jeg sier ikke kunne tjene Baal, jeg sier ikke kunne tjene Satan. Og til nekverdig at de gjør det, og at de så skulle kalla det kristner om man høyla, og spela kristner øysene. Det verre enn til at de bare var satanister. Det nekverdig. Du tar vise til at de spela gauer, de spela som om de standa vi god og vi ansar år, ta det slett ikke gjøre det. Så de skulle velja hver de tjena, god i etla Baal. Om Herren være god, fyll ikke honom. Men om Baal, det vil si ES, Vatikanet, Francis og alt det her pjattet her, hvis det god, hvis det det rette, hvis det veveren til Tanutja Jerusalem og til sanna lukko og evet loiv, så fyll ikke tog. Men det det ikke. Hvordan ser ES-bygningen ut nere i Bryssel? Han bygdur vi vilja som Babeltårne. Og les du òsni om i første Mosebok. At det gjør det menneskene og opprøster med det gode for å bytja seg et tårn opp til at hun ville røkke opp til Guds. Hun ville egentlig herteka Guds plass. Hun ville komme opp her til at menneskene hei en kunnløyga. Det var det som løser her i Romerbrevn nå. At det høtte en kunnløyga om god. Og stått at når syndaflåna så har de haft her. Det var vidt her, du bor fast ut av dem. Men så ruser de opp og det vil stand under møte, til jeg ville ruse opp til hans herre. Til egentlig at tråka han av trånene. Det egentlig det som bor ute i. Og til egentlig det som bor i ES. Tog jeg vil lengst forbanna ES. Jeg sier det er å forbanna Satans prosjekt. Og det det. ES, alt som det Det kallar seg demokrati. Men jeg har lyst etter Nigel Farage, anskylda med over Bretlandet, som har sittet her i 15 år, som sendte herre for Bretland og i Bryssel,
Og han takkar for seg, han sier til at de kallar til demokrati, det det slett ikke. At det fullstendig totalitært. Alt dette snatcha, at denne stemmingen her, det er tvattel. Det egentlig det et valg attanfyr som egentlig han styrer. Og det det. Det det. Og alt dette demokratiet der snakker om, det er bare en fasade. Det er bare gass, det er bare opp i luft. Og så det bare stakkare på papyren, det er bare, du vet, altså, millioner av papyren, du vet, og det er bare alt brent. Det ikke lest det. Det er fullstendig meningsløst. Og det eneste som hender til at alt land misser sin rett til alt som det, til alt sine ting, sine midler, sine aggaver, sitt hav og sitt land og sin utna og alt det her. Og alt blir bare størst og ått av en kollektiv. At det kommunisme dette. Det tog jeg sier det. At det egentlig kommunisme. Men kallas demokrati, men det det ikke. ES kommunisme og marxisme. Og jeg fordømmer øynekvann, skøyt jo det. Øynekvann føreskan at det politikere, Sjura Skåle og alle disse lortendene, som stola ES, og Øystein han selv fyrverand lagmavur, Kai Leo som stola ES, det fullstendig skøytbytter i høyden. Fullstendig blåster, og det viser bare at det fotler av satan. Det akkurat hva det det vet du vel. Du så relevant vel sikkert det. Du skammes ikke vil si det. Jeg vet at det det. Anden og ES satans ande. Det hømsens ande. Det ikke vi god å gjøre, og det største futtjende av de kristne. Jesaja 14:12. Kvør du fallen fra himne, og Lucifer, sonur morgensins? Kvør du høgtur nyer til gjerrarinnar, som vakterst tjauernar? Lucifer var en verndar angel i himmelen, han ble stått ut, til han gjør det opprørsning mot det gode. Akkurat som det gjør det i Babelstårnen. Akkurat som det gjør det nå i ES. Det vil rutta Guds bå, og det vil rutta atlan kristendom fullstendig vekk ur Europa. Tøy lova deg, det vi vilja. Tøy lova deg islam inn. Og det gjør det for bøy at tale mot i islam. Til fyrir at det skal være strøy. Til fyrir at islam skal slippe egentlig rutta kristendommen ut. Men det kommer enda ved en borgergrudje. Men det legger det ikke ui. Det legger ikke ui okkon. Det legger egentlig elitan. Tar løyande, tar hakstu. Og i høymen, tar legger bære i seg sjálvar. Tar av allmektiga bøyer under hjørne inn i støren fjøtlen sort. Her tar kunne byggva i 20 år. Og det planlegger der. At ta i atomkrutje kjemur, ta i 3 hømsparder kjemur, så fer det bare inn i djupa tunneler du her. Svimmehilar og alt. Mæt lagrer han opp til 20 år. Som ikke spittlist. Det planer ikke dem, det legger ikke jokken. Og han som egentlig orkestrerer og styrer ødlom til paven og under hånden jesuitaner. Og under tog, sammen med tog, så det den her elitan og så her templarner. Templarner, frumurarner, og Knights of Malta, og ditten og datten. Tar henga saman, akkurat som et spinnevev, og tar styrelsen her. Og vilja rutta protestantiska kristendom ut. Og det brukar paven islam til. Det paven som egentlig styrer ES. Og ES et prosjekt tja Jesu itenon. Mark my words. Det det. Det har vi vidt i 20 år. Vers 13 her. Lucifer. Til du har sagt i hjertatøynen, jeg vil støye opp inn i himmelen. Jeg vil støye opp, ryse opp, fære opp til himmels. Jeg vil støye opp til himmels. Jeg vil oppheve mot hasete, og
stjärnorgods, han vill rysa pumgod. Jag vill sitta uppe av fjallet samkommunar, och så ju norrsins. Jag vill stå upp och pum hatter skudjarna. Jag vill vara lika som min hakste. Här är 5 ting, 5 jag vill. Jag skall. Och till anden och till egentlig anden og i marxismen, til anden og i socialismen, til anden og i sin sodomien og i sin godløsning til vilja trusta og jøgnen i det. Til det at, jamen, altså, jeg vil. Og dette passer mer, altså, dette jamen, jeg. Folk lovleis. Folk ikke under gode. Folk har ikke gått tudje på å skrive av sin hjørstu. Teller ikke om de driver hår, likva og stjalla, og ditten og datten, og har æra godere enn herren. Teller ikke ikke oi, tog det godleis. Er du kristen, så har du gått tudje på å skrive av ditt hjärsta. Og hjärsta tal være kjøte, og du helder Guds på. Ikke av tralldom, men av kærløyga til Guds. Du gjerst utan å hokse det. Ta du gonger etter andan, så helder du Guds på. Halleluja. Nei, velger det hvor en til vil tjene. Herren og gode. De kallar det under Kristi land. Ja, vere det så. Velger det. Og fattelig at dere knø. Og be Jesus Krist var han herre om nøya fyrirgjeving. Ærlige. Og i tunnen heime. Og i tunnen kamer. Og i tunnen stovo. Ikke en kyrkje som er rituale. Det er ikke verst. Det er gass. Og hev bæra Jesus Krist som tog middelgangmann. Folk heldig til at jeg tog at jeg vil give en nødja bøybel ut og bøyde han ut at jeg vil gjøre med til noe størst til omgang vi dreimer inn. Til omgang vi dreimer inn at bytja noe størst rundt om meg her som jeg skal være noe. Du finner ikke mitt navn og i bøyblene. Til omgang den jo i her. Omgang den. Og nei, tog at jeg vil løye til Jesus og jeg vil gjøre folk hans sanne år. Og jeg pøyger folk til han. Og ber folk vende om for at han er sint. Og vende seg til hin livande god. Gjer to til. Og Jesus Kristi navnet. Herre, jeg ber for det tøym som har lyst til ned. At jeg må komme sintene og bøyger sine knø og ber til om nøye fyrtjeving. Og ber til vaska seg vidt hun døyre bare blå i Herre Jesus. Og at jeg takker til året opp som i føreskrekken James, og for å lese det, og akta det, og elska det, og standa ødlom falskon liknun, og i møte i Jesu navn, og standa vi til år, og elska til av sonnen og høylun hjärsta, og i Jesu navnet, sikna de som takker møte til, og de som ikke takker møte til, ja, de hava banna seg sjálv, og de til, og i Jesu navnet. Amen.